Yes! Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er vi tilbake med Clash Royale på kanalen. Det er et spill som jeg er kjempeglad i, og som har spilt faktisk veldig masse. For tida, jeg har kommet meg opp i Arena 5, og jeg har 1661 pokaler, som vil si at jeg er så nærme med å komme til Arena 7. Jeg mener 6. Og jeg har også 8 kroner, så jeg er snart opp til å få en kronekiste, og jeg har også, jeg tror, en eller to gratiskister som jeg skal ta og kjøre på og åpne nå. Ok, skal vi se. Så målet for denne videoen her er at jeg skal rett og slett få til å komme opp i Arena 6, og jeg skal få nok til å få denne kronekista. Ok, dette er dekket mitt. Jeg har ikke forandret svermer på det. Jeg har raseri, bomber, eller bomber, lakeia, spinnissa, kjempe, kjettarme, heks og valkyrie. Dette er et dekk som fungerer kjempebra for meg, så vi tar bare å kjøre på. Dette dekket her fikk meg faktisk opp til Arena 5. Ok, skal vi se her nå. Jeg er veldig, veldig giret på å komme opp i Arena 6, så skal vi se nå. Fikk jeg så veldig bra kort her til å starte med, men jeg tror det skal gå fint. Jeg kjører på alle fall på med en bomber her nå. Jeg plasserer den nesten helt nederst, rett og slett med kongetårnet, for da kan jeg få muligheten til å vente til å få mer eliksir. Så jeg plasserer en heks der, så han skal bare få la meg gå. Jeg plasserer en valkyrie bak der, og så en lakera oppå der igjen. Ok, så nå får denne valkyrien min bli på en måte litt sånn tank, en liten kjempe for meg. Skal vi se nå, ok. Han plasserer en valkyrie bak der. Nå plasserer den der veldig, veldig dårlig. Det var faktisk veldig, veldig dårlig å spille til meg, men jeg klarer faktisk å ta ut den valkyrien der. Han her er i level 8, så han har litt mer HP på slottet sitt. Hogrider, ok, vi kjører på med skrettarmer, bare for å prøve å få han ut. Han slenger ut en nissetønne, ok. Den får vi ut ganske lett ut også, det er jeg veldig glad for. Skal vi se, kommer han til å gjøre noe? Det gjør han, vet du, han gjør det akkurat når jeg skal nesten plassere et raseri her. Ok, men vi tar og venter litt under på de her eliksirene til å få ladet opp litt under, så jeg får enda mer. Dette er den kjempe helt nederst her, for nå skal jeg ta og prøve en kombo med valkyrie og heks. Og da trenger jeg en del eliksir. Ok, så 5 pluss 4, det er 9. Jeg prøver å sette ut en valkyrie der og en heks der. Skal vi se nå, var det litt for sent eller var det for tidlig? Det var litt for sent, det var også den der. Ok, så kjører jeg også på med spinnissa bak der igjen. Skal vi se om jeg får, ok, han død der. Og der, nå skal jeg prøve å kjøre på. Nå kjører jeg på, og så plasserer jeg valkyrie der. Og så plasserer jeg raseri, og så det der gikk ikke. Det der gikk så absolutt ikke. Oh Jesus, han her er flink altså. Han her er flink, han her tror jeg har øvd og kan dere spille her veldig, veldig, veldig godt. Ok, men jeg gir ikke opp, det skjer ikke. Jeg plasserer en kjempe helt nederst der. Jeg får være den som er ganske sånn aggressiv, som skal prøve å få ut der. Jeg skal bare se, jeg må bare prøve et eller annet som får til å som får rett og slett til å distraere alt det der, for nå plasser jeg ut. Ok, jeg plasser ut valkyrien der. Nå skal jeg prøve å ta ut valkyrien. Skal vi se, vil du kjøre på, vil du kjøre på? Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Få ut den der, få ut den der. Aha, det går ikke altså, det går ikke. Han her tror jeg, aha, han her er god altså. Han her er god, han her har et kort som fungerer kjempebra, og nå går tålen mitt ned på 20 sekunder. Dette går ikke ned, jeg har ikke en sjans, eller jeg har ikke en sjans. Ah, steike. Vet du, jeg har vunnet så mange kamper, og nå skal jeg prøve å kjøre på med en kamp, og så tape. Ah, det der er så tragisk. Nei, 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 jeg er så dårlig spiller her. Jeg som trodde jeg hadde en sjanse til å vinne. Ah, han her hadde, ah, han her. Vet du, han her er veldig lur, for jeg vet hvordan han her spilte. Jeg skjønte veldig, veldig godt på hvordan han spilte, og jeg spilte akkurat sånn som han ville, og derfor tappte jeg. Ok. Ok, men i alle fall, vi tar og kjører på nytt igjen. Vi tar en ny match. For jeg er så supergira på å komme meg til Arena 6, så dere aner ikke. Ok, skal vi se nå. Nå skal jeg vinne ut, nå skal jeg vinne. Nå har jeg lyst til å vinne, altså. Nå har jeg det. 8, 9 og 10, der kjører vi, setter en valkyrie helt nederst her, gjør det samme. Ok, det er ikke noe vits for meg å prøve å gjøre noe der, så setter vi en mini pekka der, vi bare distraherer igjen, sånn. Der, så klarer vel kanskje han å ta ut den der, det klarer han. Veldig, veldig bra, nå kjører jeg med 3 kort her nå, veldig riske kort. Nei, hva gjør den egentlig der illkule tingen der egentlig, jeg skjønner ikke hva den gjør jeg. Har enda ikke fått med hva den har gjort. Ok, sånn, han plasserer Hogrider, ok, den er veldig, veldig farlig, den er farlig. Plasser ut en bomber der, som bare får ut den der folkene der.
Han har skadet... Han har skadet litt mer på rekke tårna der enn det er på hans. Men jeg tror faktisk jeg har en sjanse hvis jeg legger opp kortene mine ganske bra her nå. Han er veldig, veldig aggressiv. Skal vi se her nå. Jeg skal prøve... Ok, det var litt for langt unna, så jeg fikk ikke til å distrahere minepikkene der. Det var ikke så veldig positivt. Kjører på med lakkerene her nå, så skal vi se om jeg får til det her. Jeg tror jeg vet sånn noenlunde på hva han her egentlig driver med. Han er veldig, veldig fokusert på å countere igjen, i stedet for å være aggressiv. Han har noen sånne småkort, men de fungerer ikke helt egentlig. Skal vi se, de fungerer faktisk veldig, veldig bra. Nå sa jeg helt feil, altså. Han er ikke så veldig aggressiv som noen ser. Han har heller de høye kortene, som er mer defensiv. Så han ønsker mer spill på å ta ut mine kort. Mens jeg prøver å ta han, og da har jeg mindre eliksir, og da har han mer eliksir, og sånn går det. Ok, men da skal han få lov til å spille sånn her. Som skal sikkert, han venter ganske lenge, han kommer til å prøve å spille på venstre sida. Hva var jeg sa? Han gjør det, han kommer til også å prøve på et eller annet veldig, veldig snart nå. Nå tar han selvfølgelig tårnet der, det var ikke så veldig, veldig kult for min del. Plassert en valkyrie der, plassert en heks der også. Skal vi se, han kommer til å klare å counter ut den der. Han plasserer ut en kanon. Kanonen der er ikke meningen for å gjøre så veldig mye skade. Kanonen der er mest mer for å distre her. Og det er ikke tida for å miste innholdet nå. Det er ikke tida for å miste innholdet nå, for... Nei. Dette er ikke kult, ass. Dette er ikke kult. Det er karma. Det er karma. Dette går ikke, vet du. Dette går ikke. Skal vi se hva som skjer da? Jeg skal ikke lukke mappen, for vi taper uansett om jeg skal se hva som skjer. A few moments later. Ok, så jeg står her i 2 minutter, og da skjer det her forbindelsebrutt. Prøv å logge inn på nytt, så jeg må bare ta og gjøre det. Det tok 2 minutter, altså, før det der skjedde, og jeg tappte selvfølgelig der. Det er veldig, veldig trist, og da selvfølgelig mistet jeg enda mer kroner, eller pokaler, hva den kalles, og det synes jeg er veldig, veldig dumt at det skjer. Jeg skal prøve en siste match. Jeg tror ikke at jeg har flaksen i dag. Jeg tror ikke at karmaen er med meg i dag i hele tatt, egentlig. Det skjer som jeg bare taper, men vi prøver en siste match før jeg tar og gir meg. Ok, så denne matchen skal jeg ha en innstilling at denne skal ikke ta opp. Jeg skal prøve å spille strategisk, og så skal jeg gjøre det her. Ok, så han plasser ut et spawn deck helt øverst der. Det går forstått fint. En minipekka. Litt veldig aggressiv i starten, men det går helt fint. Skal vi se her nå. Ok. Ok, sånn han spiller. Ok, så han her fokuserer... Ok, greit. Jeg tror han noenlunde forstår egentlig på hvordan han her vil spille. Nå setter han selvfølgelig på en counter til Hex og der, som bare får til å gå. Jeg mener, kjempen der. Tar jeg ut den der, veldig, veldig kjapt. Sånn. Så skal jeg prøve å få til den der. Han får til å klare å ta ut denne tårnet mer på venstre siden nå. Bare hjelp av minipekka og 3 spinnelser, så er tårnet mitt ned på 0,niks. Men... Skal vi se, da selvfølgelig kom den der, og heksa mi gikk jo ned på 0,niks, det så jo ikke jeg heller. Ok. Dette går jo ikke, vet du, dette går jo ikke. Dette var veldig, veldig dumt. Hvorfor gjorde jeg det her? Nå begynner jeg å bli litt irritert på meg selv her. Nå begynner jeg å bli egentlig ganske sur på meg selv, for dette er ikke egentlig som jeg spiller. Så det er ikke så veldig, veldig artig. Så han spiller egentlig veldig mye på distraksjon, ser jeg. Han er veldig, veldig opptatt på, og han har ikke så veldig aggressivt kort egentlig. Han har bare kortene som gjør at de ene distraherer på den andre, og så blir... Altså, du blir distrahert kortene, eller spillerne, de distraherer på andre ting, så han får plass ut dem bak, sånn at de gjør skade, og sånn går det, basically. Nå har ikke jeg akkurat det dekket her, som gjør så veldig mye skade. Det rider den her også, den er bare for distraksjon og for å ta ut, som en counter. Så skal jeg passe en bomber der også. Nå skjer mine pekkene, og selvfølgelig klarer jeg å få ut den valkyrien der. Skal vi se om nå får jeg til å få ut den valkyrien, nei, den mine pekkene der, før han klarer å komme. Det gjør han ikke. Ok, men nå må jeg få lade opp, for det her går ikke, vet du, det her går så absolutt ikke. Skal vi se, hva er det? Noen ekle kort. Jeg har 3 veldig, veldig fine kort her som jeg kan ta og bruke. 8, 9 og 10. Skal vi se nå, passe ut en kjempe her nå. Ok, plass ut en ridder, det går fint. 7, 8, 9 og 10. Plass ut en skjelettarm med. Der, nå har jeg ikke noe ball, nå må jeg plass ut der, hvis ikke det er så å si alt sammen dødt. Valkyrie bak der, spinnelse der. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, vær takk og si, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Alle, vær med oss, vær med oss. Si. Kom igjen nå, gjør et skade. Dere gjør jo så lite skade, folkens.
Kom igjen nå, Brysjan. Kom igjen nå. Kom igjen nå. Dere gjør oss ikke skade. Ha plass ut selvfølgelig der. Jeg går ned. Jeg går ned. Dette går ikke. Dette går så absolutt ikke. Det er første dagen på sikkert en uke jeg har tapt så mange kamper på rad. Det er helt sinnssykt. Det er helt sinnssykt. Og jeg kødder ikke heller, det er helt sinnssykt. Vet du, det er ikke alle lagene jeg kan vinne. Det er ikke det. Så absolutt ikke. Nå har du sånn at Clash of Clans er et spill som du kan vinne hele tiden. Det handler om hvordan motspillet spiller, det handler om hvordan du selv spiller. Om jeg har spilt dårlig i dag, det vet ikke jeg. Personlig synes jeg har spilt ganske dårlig. Men det er fordi jeg har tapt, selvfølgelig. Og de andre motspillene som jeg har spilt mot var selvfølgelig veldig, veldig gode. Men det irriterer meg veldig masse på at jeg har vunnet så mange ganger på rad nå. Jeg kommer bare til Arena 5 på sånn, liksom. På så kort tid. Og det irriterer meg så masse, og det var hjelp av det dekket her. Men vet du, jeg vil si tusen takk for å stå på episoden her. Jeg håper virkelig at du likte den, selv om jeg har tapt. Hvordan går det an til å like folk som er på tapelt, ja? Ok, men uansett, vet du, hvis du likte den, så ta gjerne legge en tommel opp, ta gjerne å kommentere, ta gjerne å abonner, så snakkes vi om hverandre med en ny video, ok? Ha det bra!